Vegard Lekvold Moberg, nå snart 31 år, men og endelig klar for Brann. Velkommen. Tusen takk for det. Veldig kjekt. Hva betyr dette for deg? Nei, det betyr veldig masse for meg. Være lokal og hatt Brann som favorittklubb hele... Så lenge jeg har vært interessert i fotball, så det er klart det er stort. Så har du jo vært litt forskjellige plasser. Du har vært i Åsane, Sogndal, par ganger i Bodø-Glimt som du nå kommer fra. Det har vært en litt sånn uvanlig vei til Brann. Ja, det kan du si. Men jeg er glad for den veien jeg har hatt. Det har gitt meg masse både i Kjøl i Sogndal og Glimt og ja, alle Danmark. Så jeg er veldig glad for den veien jeg har hatt. Og at det nå har ført frem til Brann, det, ja, det er jeg stolt over. Vi snakket jo litt om det i bilen fra flyplassen her, at du har vært ute etter dette her sånn. Hvordan er det at det nå endelig gikk igjennom? En slags slettelse, for jeg har ikke helt trodd på at det skal skje før det faktisk skjer. Så veldig glad, takknemlig for den muligheten og klar for å bidra til at Brann kommer tilbake der Brann hører hjemme. Så er det jo kanskje noen som tenker du kommer fra et lag som er regjerende seriemester, to på rad, til et lag som nettopp har rykket ned. Hvordan var det valget? Det var veldig lett, skal jeg være helt ærlig. Det er jo gutten inni meg som har veldig, veldig lyst til dette her. Og så, ja, jeg er veldig gira på det vi skal i gang med her i Brann. Og ja, alt sammen. Supporteren og gutten og alt i meg har veldig lyst til å spille på Brann. Hva kan supporterne forvente seg av deg på banen? De kan først og fremst få en som kommer til å gi alt for Brann, uansett hva jeg gjør. Så lenge jeg er under kontrakt i Brann, så ut på banen kommer jeg til å spille med hjertet ut på drakten og gi alt. Altså, det blir jo veldig enkelt, sier man. Det er sånn jeg er. Altså, jeg er ærlig sjel i livet og på banen, så ut på banen håper jeg å bidra. Skal si, styrken min er jo gjerne løpskraft og god i begge bokser og ned og hjelpe kameramannen palle i forsvar i bokser og opp og hjelpe til i motstanderen sin bokser og få sånn at vi får skåret noen mål. Du ser jo kameramannen palle, han sliter litt her med skjelven, så vi får bare si hjertelig velkommen. Jo, tusen takk.